det her? Ja, da gikk han og kjøret her før. Gjør du det? Han gravde ut. Han har gravd litt mer nå. Det ser ut som du har tenkt å rase der. Ja. Best å gjøre. Her kanskje. Her kan jeg stå og være tøff. Her kommer alle gamle rør til syne. Jeg ser det. Det er en fin sykkel, ass. Ja. Det er liksom ikke noe vanskelig, noen ting. Det er bare å holde seg fast, og så... Ja. Prøv ikke dette, så går det fint. Sykkelen kommer seg frem. Ja. Det er bare meg det står på, liksom. Det er jo 100 kilo mindre, så... Må det raste på. Og så fjæring som fungerer ganske fint. Ja. På en helt annen måte. Og dekk, som det ikke er noe luft i. Det ser at du har slippet ut det hele luft, ja. Ja. Det er helt flatt. Det er vel, du skal ikke ta så veldig hardt på i steinen. Nei. Du burde vel hatt litt luft i litt, hatt i litt mer luft. Jeg tror jeg ville hatt litt mer, altså. Ja. Det der er vel ikke 500 engang i bak der. Jeg har ikke peiling. Har du kompressor i låven, eller? Ja. Kanskje vi kjører forbi der etterpå, så kan vi blåse litt. Ja. Sikkert ikke dumt. Men her i sand... Vi kan jo kjøre opp her, men kanskje det er litt vanskelig nå. Må bli der, da. Ja. Hva er det oppe på toppen der? Er det platt og flatt der, eller? Det er flatt. Eller, og det er veien der, ja. Det er kanskje litt av grøft. Ja. Ok.
litt fart. Ja, det var nok... Det var mer fart fra bånd. Feil teknikk inn i bånd der, eller ikke nok fart inn i, ja. Inn i bakken. Men jeg klarte å redde den, da. Ja. Heldigvis. Jeg må ha litt styrehever og styre med mer bøy på senka pegs, kanskje, så kanskje jeg klarer å stå litt mer. Hvordan er plasseringen av de her? Den er vel justerbar, kan justere langt fram. Ja, det er et hull til foran der. Ja, det hjelper kanskje litt å få litt... Det er sikkert tre hull der. Ja. Det må vi ta etter hvert. Ja. Litt sånne ting. Videre? Ja. Styr på låven da. Ja.
svett igjen. Nå jeg svett igjen. Ja.
Så bra. Det går fint, det. Det går fint. Der eller her? Jeg har bare kommet deg mellom trærne først. Ja, ikke sant? Skråning, ja. Skråning. Akkurat. Jo. Jeg har fått lus på hansken. Hæ? Jeg har fått lus. Lus, ja. På hanskene. Ja, kanskje det er det. Kjør på veien, og ikke mellom trærne. Ja. Jeg har samlet seg litt. Ja. Ja, men er det... Jeg ser den ikke. Hæ? Jeg ser ikke hvor skråningen er. Nei, det er 10 meter fra skråningen. Akkurat. Litt vasket ut i går, tenker jeg, med regnet som var. Den så ganske jævlig ut. Vi begynner der. Vi tar nødutgangen. Nødutgangen? Letteste vei. Ned her? Ja. Ja, det er kanskje lurt. Yeah.
ikke det der er noe for meg, altså. Jeg får begynne på en litt kortere enn først. Ja. Så viser meg selv at jeg klarer det. Det er litt gjengro der også, da. Ja. Men det en sånn light stutt av det her, da. Ja. Prøv den. Den så veldig krapp ut I bånd. Ja, bare ha litt fart. Klamre seg fast. Ja. Det var bare å prøve å klamre seg fast. Ja. Sykkelen hadde ikke noe problem. Det var spørsmålet var bare om jeg skulle være med opp eller ikke. Hadde du lyst til å slippe? Okay. Nei, men det var liksom, den dro hit, og så dro den dit, og så måtte jeg nøye litt med beinet, og så må jeg passe på å ikke komme under tunggang, for jeg var helt ned på tunggang. Ja. Andre gir, eller? Andre gir. Kjentes ut som det, I hvert fall. Men fortsatt så drar den som faen, så det var jo liksom ikke noe... Jeg måtte bare få stokka beina og få igjen balansen, og så gi på igjen, så... Så gikk det fint. Skal du bytte lån, eller? Ja, det kan vi godt. Kan den stå der, da? Kanskje et lite øyeblikk.
Er det stopp? Oi. Du bråket fælt. Ja. Det bare å gå og gjemme seg når det der begynner. Løp under dekk og hold føra. Ja. Nei. Nå var det i orden. Så kommer den rett bort. Ja. Hører den ikke, vet du. Nei. Ja, den går ganske fort, den. Hvor det den går inn, da? Ja, den går jo fra Årstadsborg, Drøbak, Filtved. Til Filtved, da? Ja, jeg tror det. Grat. Er det bare sånn turistbåt? Den går ikke i ukedagene, eller? På sommeren, ja, går den hver dag. Ok, ja. Ja. Det er ikke sånn du kan pendle til jobben med, men ja. Jo. Det vel, den går vel Nesodden Ake Brygge også, så okay. Det er mange som bruker den, tror jeg. Ja. Akkurat. Ja, hva synes du om den? Den var fin, den. Det litt mer fartsmaskin. Ja, jeg tror det, altså. Det litt mer stabil, forutsigbar. Kanskje. Men jeg synes jo denne her klatret veldig lett oppover de bakkene da. Ja. Og lettere å ha kontroll på denne, synes jeg. Oppover det, eller den ene lineben. Kanskje bare for det var andre gangen jeg øvde. Ja. Men da følte jeg liksom at den lå steila sånn. Så kunne jeg bare bestemme akkurat hvor høyt jeg ville steile. Ja. Mens den der var liksom bare, oi, oi, og måtte liksom kutte gassen mange ganger for ikke å gå rundt, eller. Ja, den er litt høyere da. Ja. Høyere tyngdepunkt, kanskje. Kanskje det har noe å si. For steilinga, da har det sikkert noe å si. Ja. Og så var du uvant med ingen motorbrems, eller veldig lite. Ja, du må passe på når du kjører på bakhjulet. Det, der kan du få en overraskelse. Jep. Ja, altså ned bakken nå, så er det jo litt sånn ordentlig med den firetaktbremsen, da. Eller ja. Sånn. Du hadde litt mye dødgang på... På gassen? Det var litt sånn dødgang før det... Eller slakt, da. Ja. Kanskje du kunne stramme ham og... Men prøvde du det andre mappet da? For det er jo to sånne mapp. Nå satte jeg det på det grønne, bare for... Nå står den i... Nå stod den på grønt, som jeg vet ikke. Jeg trodde det var mindre hissig mapp. Vet ikke om det er noe der, ja. Er det... En er rød, og så to er grønn? En er hvit. Ja. Jeg har ikke klart å kjenne forskjell på dem. Du kan jo prøve det om du kjenner noe forskjell. Ja. Og så fortelle meg hva det egentlig er til. For det har jeg ikke skjønt enda. Det var Jonny, jeg tror det var Jonny som påstod at sett den på grønn, for da er den liksom mindre aggressiv. Når jeg var på banen der på... Ja. Men jeg vet ikke om det... Ja. Om det er det det betyr. Ja. Ja, det er bra å dra inn da. Sånn, Ja, det virker jo som det er ganske mye power altså. Eller, det har jo ikke jeg prøvd enda, jeg vet ikke. Ja. I forhold til 450 så er det jo, det mangler jo litt, men det er ikke liksom, jeg tror denne, det er en del mer i denne her enn Kutsjen har sånn. I hvert fall fra bånda liksom. Ja. Mer bånddrag i denne. Husker ikke, men jeg synes som denne her er veldig fin på sånn trailing da, på tomgang, første gir. Ja. Det har du ikke prøvd den nå. Jeg? Ja. Nei. Prøv det litt da. Ja. Lans det. Kjøre en runde oppover igjen, altså. Ja. Nå er det masse turfolk der borte, så det er vel ikke noe vits å kjøre dit. Nei. Sikkert. Nei. Fett å snu her. Fest. Men ja, nå er jeg ganske... Nå er jeg litt stivere enn... I hvert fall den der. Den er jo veldig mjukt da. Ja. Men i forhold til original eller standard KTM eller utbarna, så kjente den litt stivere ut. Ok.
Tror jeg ville hatt den bløt, ja da, men det vel, han mente jo at det var viktig at det passer til vekta di, han snillingen, så det kanskje riktig sånn for meg, den der. Ja, det nok sikkert bra, det at du har litt tidligere. Det vel litt standard, så det vel 75 kilo sører. Sikkert. Sikkert det. Thank you.
skulle gjerne hatt kløtsjen til å ta litt lengre inn. Den synes jeg, det blir så jeg har fingrene helt ut der han er i punktet, liksom. Er det bare å stille på den, slakke den litt, rett og slett? Ja, det vel det. Egentlig. Nå følger jo bare med innom den. Ja. Kanskje? Ja, sånn det. Flott. Nå står den i hvit. Ja. Prøv det da. Merker du noen forskjell på mappet? Nei. Nei. Jeg kan ikke si det. Jeg får lese i boka hva det egentlig betyr. Du verden, hvor lett det er å kjøre på bakhjulet og holde og balansere på lett. Holde den riktig på bakhjulet. Aha. I hvert fall i forhold til VR-en da. Ja. Den er mer stabil, liksom. Noe med tyngdepunkt eller et eller annet som gjør... Ja. Det har jeg ikke fått prøvd så mye enda. Hva er den tanken der? Ja, her er det jo ingenting. Nei, den ser jo ut som om den er halvparten, eller... Ja. Mye er igjen i den da? Den er jo... Hva
fortsatt full. Små tre kvart eller noe sånt. Ja. Da var det ikke vits å fylle så mye på. Nå skal jeg fortsette. Mm-hmm. I forhold til den. Ja, dette er faktisk mye softere, det. Men dette, er dette 300 eller 250? 300. Okay. Denne sykkelen kjennes litt lettere ut, tror jeg. Lettere og litt mer ustabil. Ja, men sånn manøvrerer den opp sånne kneiker og innimellom greier, det liksom... Men det kan jo være, for den er jo lavere, så er det lettere å sette ned beina og... Men på veien her så synes jeg kjenner at den går for tom for power. Ja. Der tror jeg det er litt mer trykk i den der, altså. Jeg prøvde å plage denne nå, da. Så kanskje den må gå for tom. Jeg vet ikke. Ja. Så er det litt mer stabilt pådrag. Mm. Så det med motorbrems er jo veldig kjekt, da. Men det blir jo sånn generelt totakter mot firetakter, da. Men jeg skulle jo nesten trodd da, at det var litt mer toppeffekt i den her, men den er kanskje tunet ned for å få bånddraget. Ja, den er ikke... Det er jo en... Det går an å bytte potte. Ja, ja. Sånn, eller den der ekspansjonskamera. Og så er det vel noe mer justering på den der power-elven og sånn. Ja, ok. Ok, det er nok en del mer å hente på den der. Men jeg tror ikke det er noe vits i, for det er ikke noe, altså det er ikke noe gøy å kjøre fort med. Nei. Det er mer sånn semi-trail. Semi-trailer? Trailer, ja. Du har skikkelig sånne du, som beskytter handtaket hvis du tryner. Yep. Det er nice. Det har ikke jeg. Det hjelper jo litt. Jeg kilte dem fast mellom to trær i sted. Da var det fint at de var så mjuke, for det var liksom bare å dra det løst. Prøvd skæven din litt, eller er det... Så vi skulle tatt en tur opp der. Hvor mye er klokka blitt da, tror du? Ja. Jeg skulle vært opp hos pappa, og jeg må lage en ny kabel til den der hengeren, til lysa. Ja. Jeg tror kanskje jeg skal gjøre litt sånne ting. Eller laste på, så... 16.40. Ja. Jeg tror kanskje det blir en annen gang, altså. Ja. Vi starter friskt med mat i magen og, ja. Og sånn, men det har vært moro det også. Mm. Vi får gjøre det snart. Jeg hadde jo tenkt, ja, kanskje jeg lar den stå der, egentlig, for det... Eller? Jeg vet ikke hva jeg gjør. Jeg tenkte å få vist den, eller få den på snellingen først, og så mappe motoren. Men så slo det meg det at det er ikke vits å gjøre det hvis biltilsynet har... Først må jeg bestille time. Kan hende at det er... flere måneder til dem har... Ja, det er jo bare å ringe rundt forskjellige... Det er jo masse veitrafikk-stasjoner rundt omkring. Ja. Om det er Drammen, Oslo eller Drøbak eller Kongsberg eller et eller annet, så er det jo alltid noen som har... Eller... Ja. Ja, det er litt sånn med jobben og sånn, så tenkte jeg egentlig at jeg kan ta hjemmekontor, og så stikker jeg ut midt på dagen og viser sykkelen, liksom. Mm. Men så slo det meg, hvis jeg først skal ha med til snillingen, kunne jeg jo tatt det den dagen der i Oslo på... Ja. Men det blir litt vanskelig for alt å klaffe da, for da må jo snellingen ha tid til å ta, se på den først, og så må jeg på jobben, og så stikke ut igjen i lunsjen, hente hengeren og snellingen, og så kjøre dit, og så... Det blir jo jævlig mye sur. Styr. Ja, men det er jo veldig kjedelig å ha mappet noen, og så måtte kjøre flere uker med... Det var det jeg tenkte, hvis det er bare 16 hester. Det kan ikke være så lite.
Jeg vet ikke. Nei, men det sikkert... Det må jo være betydelig. Hvis det skal være... Ja. Det vel 50 hester eller noe sånt. I dette her, så... Men han blir jo registrert som 80, så det jo kanskje 45 da, eller noe sånt. 44,5, det ikke det som er... Ja, men det noe med typegodkjenninger. Det er derfor at det er 16 hester, det et eller annet som... Det med avgiften eller hva det som gjør at den... Når du ser i vognkort på sånne, så står det jo sånn 16-12. Det var 16 hester på den der, på bildsynet. Med svarte skilt da. Ja, nei, men skal vi stikke opp til deg da? Ja. Jep. Han ligger ganske, ikke så veldig bra. Han ligger ganske på kanten der. Ja.